Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til FIFA 17 og spillekarrieremodus med Nils Solheim og Manchester United. I forrige episode så spilte vi vår første kamp med United. Jeg tror den gikk ganske så greit, 3 eller 4-0 hvis jeg husker riktig. Og jeg tror faktisk vi sto for ett mål og ett assist, om ikke det var to mål. Så jeg er meget fornøyd med første kampen. I dag så ser det ut som at vi har en kamp om få dager. Jeg husker ikke navnet på klubben. Jeg trodde jeg husket det. Al-Hilal, ja. Stemmer. Nå husker jeg ikke ligaen for øyeblikket, men det er Saudi-Arabia-ligaen, tror jeg. Jeg satte opp i startoppstillingen i dag, det er bra. Og vi er vel i... nå husker jeg ikke... Asian Elite Cup, ja. Stemmer det. Vi ligger likt som Dortmund. Skal vi se... Nei, de leder på målforskjell. Ok. Jeg vet... Ble det 3... Det ble 3-2, ja. Stemmer det. Jeg glemte det her fra forrige kampen. 3-2 ble det, fordi de holdt på å ta oss igjen, og så skårte vi på nytt igjen. Jeg trodde vi vant 3-0, ja, men ok. Da er jeg litt mer med på hva som skjedde i forrige episode. Men nå som vi har spillekarriere og ikke... managerkarriere, så er det liksom ikke så veldig mye å gjøre på den skjermen her. Det er egentlig bare å spille kamper. Vi kan jo se på målsetningene da. Dem står vi på sist gang også. Vi må oppnå 6,7, det tror jeg vil bli null problem. Skåre minst 8 mål denne sesongen, det kan bli tøft. Legge opp til minst 5 mål for laget, det kan også bli ganske tøft. Og skåre på 11% av sjansene, så jeg tror helt ærlig at assist og 11% av sjansene, var det 11 det var? Jeg tror det var det. Kommer til å bli noen av de aller vanskeligste målsetningene. Men vi får ha de i bakhodet og tenke på de mens vi spiller. Også forhåpentligvis så klarer vi å nå de. Jeg tenker at vi blir lånt ut etter hvert, men... enn så lenge så må vi jo sette oss de kravene da som når opp til målsetningene. Men da er kampen mer eller mindre i gang her, så da... satser vi på at det blir noe mål, og at vi kommer ut med en seier og går over Dortmund på tabellen. Ok, folkens. Mest sannsynlig er det siste sjansen for pause. Vi roter litt, men vi får den tilbake ganske fort. Og vi kommer inn. Åh, det der må da være mål! Åh, den går via stang, og det er for andre gang nå. Er det mulig? Jeg tror det er pause også. Ja, det er det. Vi har hatt tre sjanser i den kampen her. Først en som gikk, eller et fineskudd i stanga. Og så hadde vi en keeperredning, og så den siste som dere nettopp så nå. Vi hadde også den gode sjansen her til Rashford, hvor vi spilte gjennom en nylig gjennombrudd passning. Her tror jeg vi får se Finescu det jeg slo inn også. Skal vi se? Ja, det var den som gikk i stanga. Så første omgang har vært relativt god for oss. Jeg har ikke den beste vurderingen helt enda, men det er jo fortsatt veldig bra til å ikke ha skåret noen mål eller noe som helst. Skal vi se, han liker at jeg finner, han liker at jeg finner rom. Fortsett med å skyte når du er innenfor boksen og målene vil komme etter hvert. Ok, så han liker at jeg forsøker innenfra boksen og ikke er litt urealistisk utenfra. Han liker ikke timingen min på taklingene, og det er jo for så vidt vanskelig å holde den da, når du er en venstreving. Og han ber meg om å holde på ballen litt mer da. Noe som jeg er for så vidt enig i, så jeg skal ta med meg det videre inn i andre omgang, og så skal jeg prøve så godt å forbedre meg på det. Og så forhåpentligvis så kommer målet snart. Og her kommer det noen ganske store bytter for United også. De har nå tatt ut Carrick og satt på Rooney. De har også tatt av en annen midtbanespiller på Pogba. Det gjorde de i pausen, men jeg fikk det først med meg nå. Så interessant, de prøver å styrke laget så mye de kan nå, for de merker vel at det her ikke går med unge guttene. Så, interessant, interessant. Der gjør United også sitt siste bytte. De tar av... Åh, nå fikk jeg ikke med meg hvem de tok av, men Rojo kom i hvert fall på, som vil styrke forsvaret vårt. Og det, folkens, for dere som ikke tok det, betyr at vi skal spille ut den kampen her. Så vi kan ikke bli byttet av nå. Så det er jo ganske positivt for oss, og da er jo sjansen for at vi kan komme opp og vise oss frem enda litt større, og det er... prøver jeg å takle min egen medspiller, som gjør at jeg faller om og slår meg sikkert. Men det har vært en meget treg kamp, og det har ikke skjedd mye i det hele tatt. Jeg føler jeg har spilt godt, men det er målet som mangler da. Og helst at, oi, for en elendig passning. Og helst at jeg er involvert i målet også.
Men det spørs om det kommer til å skje på de siste rundt 10 minuttene som er igjen av den kampen her da. Og nå da! Nei, er det mulig? Det er så nære! Og for en viktig sjanse det der var. Men vi klarer dessverre ikke å score. Det er rart hvordan ingen av disse storspillerne her har fått inn et mål. Det Mkhitaryan, det Ibra, det Pogba, det storspillere på alle kanter. Men de klarer ikke å putte et eneste mål. Og så er det jeg som kommer med den største sjansen i hele kampen. Og nå tror jeg den kampen her er så godt som over. Herlig takling av Fellini. Den tror jeg han kommer til å få et kort for. Forhåpentligvis ikke rødt. Ok, det bare gult. Så vi klarer oss. Det lagt til 3 minutter tilleggstid, og jeg tror vi langt over det nå. Så det spørs nå ikke om dommer bare venter på et fint sted å blåse av. Som for eksempel der. Ok, vi går tomhendt ut av kampen. Skal vi se litt på hva som skjer her da. Vellykkede passninger, kort, middels, lang. Vi hadde 16 kortpassninger, 4 middels passninger som gikk bra. Så hadde vi mislykket 2 korte, 2 middels og 1 lang. Det jo ikke så alt for gærent da. Så har vi 50% target på mål. Det jo helst 0 skåringer da, og vi skal ha 11%, så det ikke helt bra. Vi hadde 1 nøkkeldribling, for da fikk jeg et skudd på mål. Den husker jeg vi fikk pluss 1 dribling for, så vi fikk en ekstra stat der. Vi var ikke så veldig gode på taklinger. Vi ble ikke avblåst, så det jo bra. 2 feilposisjoneringer. Litt usikker på hvor det er hender. Jeg ser jeg holder meg ganske midt på banen, men på den siden som jeg skal holde meg på. Så det jo bra da. Og jeg vant 1 header også. Og jeg har tapt mye ballbesittelse da. Så ok, greit nok. For ofte mistet du ballen til motstanderen på midten, noe som umiddelbart gjorde at vi havnet på hærene. Ok, så han liker ikke at jeg ligger dypt, og så mister ballen dypt. Så hvis jeg skal ligge dypt, så må jeg være mer på og klare å bære ballen oppover. Er da det som jeg må tenke på videre. Skal vi se, Dortmund vinner kampen, så de kommer over oss nå på Asian Elite. Ikke helt bra, men nå skal vi i hvert fall spille mot dem i neste kamp. Chelsea har også signert centerbacken deres, Sokratis. Jeg vet ikke om han har stukket av gårde enda, men forhåpentligvis har han det, for da er det kanskje en mindre trussel. Jeg vet at du konsentrerer deg om Manchester United-karrieren for øyeblikket, men som din agent er det min jobb å minne deg om at det er avgjørende at du kommer på landslaget til Norge for å kunne vokse som spiller og bli en ekte legende. Det er det vi vil. Du er sett på som en lovende spiller av landslagssjefen, og han får rapporter om din fremgang. Så det er svært viktig at du leverer førsteklasses prestasjoner med klubblaget. Ok, så landslaget er ikke langt unna, med andre ord. Så da er det bare å fortsette å prestere. Jeg tror det er målsetningene som har mye å si på dette her. Men jeg tviler ikke på at vi er sterke kandidater til å komme med på landslaget. De spiller et ganske likt lag den gangen her også. Sterke spillere på topp med Rashford og Lingard. Carrick og Herrera på midtbanen. Litt merkelig, men dyptliggende Herrera. Skulle kanskje bytte plass på Carrick og han. Men greit nok. 2 litt sånn svake midtstoppere. Sterke bekker. Og keeperen, han har fungert i kampene vi har spilt. Men ikke den aller beste det heller. Men jeg skjønner jo selvfølgelig at United ikke satser alt de har på Asian Elite Cupen. Men de setter jo som regel ut på de gode spillerne sånn rundt ved pause. Så forhåpentligvis så kan det gå greit i den kampen her også. Vi får se hvordan det går. Åh, det er så nydelig! Vi kommer med en fantastisk målgivende til Marcus Rashford, var vel det? Eller er det Lingard? Det er vel... Nå kjenner jeg ikke en tyne på han. Jo da, det er Rashford det. Så nydelig finish også fra han. Men jeg vil nok påstå at jeg gjorde mesteparten av den jobben der. Får vi se på reprisen her da. Eller skal vi bare se på at han feirer? Kom igjen da. Har du lyst til å se på reprisa? Her kommer han, vet du. Jeg får ballen ganske lang der. Tar en gjennombrudspassning til Rashford. Avslutningen er litt sånn slurvete, men det er på den måten den går inn. Så ganske greit det.
Rashford har I hvert fall kontroll og putter inn det første målet, som meget viktig. Vi klarte ikke å score et eneste mål I forrige kampen, og nå putter vi etter 4 minutter. Fantastisk pasning av meg. Og her kommer Rashford på nytt. Ja. Ok, Rashford. Det blir kanskje litt vel hvis du skal score to sånne på rappen. Men, men. Oi, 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 folkens. Knallskudd. Ikke vet jeg hvordan, eller ja, egentlig bare hvordan den der gikk inn. Men nydelig mål det. Vi jobber oss fremover der. Litt heldig med at vi klarer å fortsette å holde oss innenfor der. Og hvordan vi får smelt den inn I veggen på nettet der, det litt utrolig, men jeg tar det. Og det rating for oss og stats og alt mulig rart. Så det bare positive ting med at vi skårer nå, og det sikrer oss også ganske godt I den kampen her. Jeg har lagt merke til at de har spilt Aubameyang fra start, noe som litt sånn skremmende. Så jeg håper ikke at han brått slår gjennom og skårer et par mål på rappen. Men nå har I hvert fall jeg en relativt sterk rating, som jeg håper at jeg kan følge opp I resten av den kampen her. Og der det også pause. Jeg tror ikke jeg skal bruke så alt for lang tid her. Jeg skal bare sjekke kjapt over hva som her. Ok, han liker ikke at jeg... Ok, jeg må ta mindre taklinger, og jeg må la være å ligge så dypt I banen. Det litt vanskelig, fordi jeg har litt dårlig tålmodighet noen ganger, og jeg vil helst bare gå inn for taklingen selv. I forsvar, men jeg skal prøve å holde meg litt lenger opp og være litt mer tålmodig. Ai, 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 Marco Reus kommer inn for Jakob Larsen. Det blir jo interessant da. Det ser ut som Dortmund har skjønt at de må ut med mer hvis de skal I det hele tatt klare å få et mål I den kampen her. Så nå kan det bli enda tøffere, så vi får se hvordan det her går. Og nå fikk jeg også en ny medspiller på topp, ved navn Zlatan Ibrahimovic. Oi, der fikk jeg pluss en stjernefinter også, så jeg. Så nå tror jeg nå har vi 3 stjerner skill moves, det jo ikke dumt. Jobber oss oppover mot 5. Oi, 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 og der putter vi nummer 2. Nydelig skudd også. Jeg lurer på om det var fra utsiden av... Nei, det tror jeg faktisk ikke når jeg tenker over det. Vi får se på reprisa. Åh, jo da! Det utsiden av 16-meteren. Så det fornøyd med det. Finesse skudd derifra. Og rett opp I krysset. Det viser bare litt av hvordan vi har tenkt å utvikle oss som spiller. Vi på vei mot å bli Ronaldo nummer 2, vi folkens. Jeg lover dere det. Venstrevingen fra United. Bare vent og se. Og der trekker vi oss ut fra banen tydeligvis, etter Mourinhos ønske. Og Mkhitaryan kommer inn. Her får vi se reprisa av vårt fantastiske mål. Så jeg tror vi simulerer resten av kampen. Vi fikk bedre angrepsposisjonering, så det bra. Får vi noe mer ut fra den? Nei, ok. Men jeg fornøyd med den kampen her også. Jeg tror vi fikk mye bra. En ting jeg har veldig lyst til å se nå, det Jeg vet egentlig ikke helt hvor jeg får sett det. Og vi får ta en treningsøkt også, tenker jeg. Nå jeg veldig usikker her. Jeg har lyst til å se liksom hvor mange stjerner skills jeg har, for jeg usikker på om jeg har 3 eller... 2... det den her, da? Det må da være ballferdigheter. Skal vi se, hvem det som tikket av her, da? Nei, det de nede, så selvfølgelig. Pluss en stjerne... Ja, det sto der nede hele tiden. Ok, vi har 3 stjerner skills. Det var det jeg trodde, da. Og så vil jeg si at vi har relativt gode stats på dribling med... Eller, altså dribling, skruball og ballkontroll allerede. Og det noe av det jeg vil fokusere aller mest på. Så teknikk, passninger, ja det vel egentlig teknikk som det samme som ballferdigheter, tror jeg. Teknikk, passninger som liksom det jeg vil bli sterkest på da. For det tror jeg noe av det viktigste for en venstreving også. Skriv gjerne I kommentarfeltet hvis dere har andre meninger om akkurat det. Så laster vi inn forrige økt.
så ser vi hvordan det går. Om vi får noen bedre stats ut av det? Nei, ingenting. Men uansett, noe gir det oss uansett, og vi kommer nærmere mot det neste trinn. Så det bra, men da avslutter vi kampen for kampen faktisk, episoden. Neste episode så det Roma som står for tur. Jeg vet ikke om... Nei, det vel... Da kommer vi vel videre, regner jeg med, skal vi se. Ja, da vi i semifinalen, så da begynner vi å nærme oss slutten på Asian Elite Cupen. Så jeg håper dere ser frem til neste episode, folkens. Legg inn en like hvis dere har likt denne episoden her. Kommenter gjerne også hvis dere har forslag til ting jeg kan gjøre, eller ja, egentlig hva som helst i serien. Så skriv det ned i kommentarfeltet. Jeg leser alltid kommentarene deres og svarer på de så fort jeg får tid. Så abonner også gjerne på kanalen hvis du ikke har gjort det fra før. Det setter jeg så utrolig stor pris på. Så prekes vi i stream på onsdag. Jeg håper jeg ser akkurat deg der. Ha det bra! I seek you out, flay you.